Og jeg bare elsker vinkveld med jentene! Oh my god, det er så chill, liksom! Ja, det er så koselig! Jenter, jeg fikk snapp av Jonas og guttene er på vei der om 10 minutter! Å, herregud! Het aknebaggen min, jeg har 23 nødantrekk i den! Fort dere! Hvorfor måtte jeg få mensen i går? Jeg bare håper jeg kan hukke med Håkon da vi liksom snappet i en uke. Astrid, bare gi meg den vinflasken nå! Hallo, hallo, hallo! Hallo, jenter! Hvor er Marte?